Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag så er det en veldig spennende video som jeg personlig gleder meg veldig til, fordi det er noe sykt kult jeg og venninna mi får lov til å gjøre. I samarbeid med Nordisk Film skal jeg promotere den nye dansefilmen som kommer nå. Det er en dansefilm hvor Amalie, altså det her er jo bare helt super, fordi hovedrollen heter Amalie, og jeg heter Amalie, så... Det er at hun Amalie, hun er på en måte i en verden, holdt jeg på å si. Hun jobber hardt for å passe inn i liksom samfunnet der man skal ha alt, altså utseende, talent, alt mulig. Og kjenne litt på det presset som jeg tror veldig mange av oss alle kjenner på gjennom ungdomstida, puberteten, ungdomsskolen. Og hun danser jo, så det er jo en dansefilm. Når faren hennes går konkurs, så raser livet henne sammen. Prøver da å finne ting som gjør hun glad igjen. Så på skolen så prøver hun å gjøre alt, fortsette å holde karakteren oppe, bla bla bla. Men så møter hun streetdanseren Michael, og hun har jo på en måte aldri danset streetdance før, så det her var jo veldig spennende. Når hun da blir med han, så kommer hun da stadig mer i et sted hvor hun opplever løgner og et helt annet vennegjeng slash dansemiljø enn det hun har vært i før. Og hele liksom hovedgreia, eller punkten, er at hvordan skal Amalie da greie å leve to verdener uten å miste seg selv på en måte. Og tør hun å være seg selv? Lisa Teige spiller Amalie i denne dansefilmen. Det er hun fra Skam. Og veldig mange har nok hørt om eller sett ansiktet hennes før. Ja, filmen handler på en måte om det å være ung da. Og gå gjennom forskjellige faser av vennegjenger, føle på følelser, passe inn, oppfylle idealene for å være vellykka her i... samfunnet. Så jeg føler at jeg har jo ikke sett filmen, men det jeg har fått forklart og traileren, så er det en veldig passende film for ungdom. Det vi har gjort da, er at Sille, venninna mi og meg, fikk en video fra en som heter Fabian, som spiller i denne filmen. Og han laget en dansevideo som vi skulle prøve å lære oss. Fortsett å se videoen hvis dere er interessert i å se om vi greide å danse. Det, ja. Følg med til slutten av videoen, for da er det en konkurranse som dere kan vinne, så bli med og se! Ok, nå har vi en halvtime på oss på å lære den dansen her. 20 minutter. Så, jeg kommer ikke, altså jeg har med venninna mi, fordi hun kan danse litt. Nei, nei. Ikke sant. Det er ikke sant. Så, nå skal vi danse, og så... Vi bare begynner rett på dansegang, så ser vi hva vi får til egentlig. Baby, you cute and fine. Baby, don't you waste my time. I'm trying to get it like one more time. I'm trying to get it like one more time. Oh, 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 let's just throw a party. Oh, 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 let's just throw a party, babe. Oh, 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 let's just throw a party. Oh, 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 let's just throw a party, babe. Sleep until the morning. Nå skal jeg lære dere å danse den dansen jeg akkurat viste. Og da begynner vi akkurat her sånn, med å smile. Si nei, nei, nei. Så skal vi gå lenger bak, og så skal vi hype. Da går vi opp med armene sånn. Så skal vi hoppe fire hopp. Og da strekker jeg ut armen min. En, to, tre, og tre. Jeg er frem med høyre fot, begge armer. Bytte fot, sette den foten bak. Så skal jeg gjøre det samme andre siden, og da går jeg. Venstre fot, bytter til høyre, og bak. Høyre fot en gang til. Inn med den, og ned. Ok. To, tre. Frem med høyre, og så skal jeg snu meg mot veggen, og lande venstre foran. Ut, og så skal jeg krysse fort. En, to. Ut med hånda, og gjøre bølgen. Venstre hånda på skulderen, så jeg går bom, bom. Hodet gjennom her, så da holder jeg på andre skulderen. Gjennom dette hullet, og da går jeg hele veien ned, til albumet lander på venstre lår. Sånn. Og så skal den slå leggen, og da skal leggen min ned, så jeg sitter på knærne, og så skal jeg få føttene på denne siden. Nå må jeg lene meg bakover, så jeg kommer opp. Og så skal jeg opp med kneet til denne albuen, så gå ned
igjen. Så legger jeg kne på den andre albuen mens jeg hender bakken. Da gjør jeg freeze. Lande på venstre, høyre hånd. Bak. Ta på denne foten. Nå skal den gjennom her mens jeg går opp på foten. Lande der. Og så får jeg en sanker. Og så... Ta-da! Du har lyst til å gjøre et ekstra triks. Eller... Det dritvanskelig. Jeg skjønner ikke helt hva han tenkte med, når han skal gi, i hvert fall meg, som helt totalt amatør, en sånn der baklengs auto-video. Den raske en gang til, jeg har ikke fått med meg en dritt. Baby, don't you waste my time. Sette den foten bak, og bak. Så dere at vi danset. Hva synes dere om det?
Altså, jeg vil si at jeg var ganske god, men... Nei, altså, dansing er ikke helt min verden, og grunnen til at jeg tok med Silje var fordi at hun kunne danse, sånn til meg i hvert fall. Neida. Og om dere har lyst til å dra og se filmen Battle, så må dere følge Battle, altså @battlefilmen på Instagram. Så om du tenker den vil ta med deg på premieren eller filmen, under bildet på min Instagram. Da må dere bare kommentere hvem du vil ha med under, altså tagge en venn. Og så trekker vi min nå. Hvis dere ikke skjønte det, så er premien å vinne Battle-billetter. Så jeg er veldig spent på den filmen. Og jeg tror, altså jeg elsker norske filmer generelt, så gleder meg veldig. Og gleder meg, altså jeg har veldig høye forhåpninger for filmen, fordi når jeg ser på dansevideoer så blir jeg sånn, jeg har lyst til å danse selv. Så tar det opp veldig viktige temaer, det å passe inn og... å være ung nå i dag, og forskjellige utfordringer, forskjellige fristelser, sånne type ting. Som jeg gleder meg veldig til, for jeg har følt på veldig mye av deg selv, og det tror jeg veldig mange andre også har. Hvis du også har lyst til å dra og se filmen, så er det bare å melde deg på konkurransen. Jeg kan også skrive reglene under her, eller et eller annet sted. Og dere får det med dere ordentlig, så har du mulighet til å være med i konkurransen om Battle. Jeg holder på å si Battlefield. Og i konkurransen om Battle premierbilletter. Ja, jeg håper dere likte videoen. Og at jeg fikk en liten latter av denne dansegreia her. Jeg vil ikke akkurat si jeg danser, så vi overlater det til de proffe i denne filmen. Så tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det bra!